hugsa der ta paradoxala, ta mótsøgnina, at det allermeste av tog som i det kallast Guds hus, Guds menighet, som en andlig bygningur. Jeg les sust ur 4 Korint 3, her som Paulus sier at han var som en kønur husasmyr hei han lagt grunnvødlen. Men ærer skulle bygge her på. Så sier han at lat øyne kvann djeva gater etter kvossu han bygger her på. Han har lagt grunnvødlen, og vi bygger på samme hus. Vi bygger en samme hus, Guds hus. Og la meg lukka finna det atter. 4 Korint 3, fra 20. Samsvarande vi tar Guds nøye, som i given, som en visur byggemostare, har vi lagt grunnvødlen, og en annar bygger herå. Men lat kvønn mann djeva gater etter, kvossu han bygger herpå. Kvossu han bygger. Og byggeplanen hava vid. Altså sjálv menighøyden bygningeren. Og vi hava ui Guds bók forskriftenar kvossu menighøyden skal skipast. Det skriva av sjálvun mannen som Jesus valgte at leggja grunnvødlen, og skriva sitt år. Tu hever det, og du vil ikke fylgja det. Altså, hva er du der å si at du sitter til bors sammen med Paulus? Først du tåre hitjan i egene? Jeg vant Paulus tekur flongestaven fram og for å puska det sindur. Du får det råttna. Nu leser jeg Peter, 4 Peter 2. Fra 8. Kvørsvegna leggjande til viks allan illvilja og alt fals og heklarøyer og øvendaner og allar illmælaner, som nøyfødd pinkobøden, tråi hina falsleis mjölk årsins, at hit med vaksa herav. Så veri at hit have smakka at Herren nøysamur. Til kvørs komande, som øynun livande støyne, vust vrekavur av månnen, men utvaldur, av gode og dyrabærer. Tid øysne, som lovlige støynar, vera bygdir opp og et andlet hus, og et høylagt prestadømme. Vid et andlet hus, vid lovlige støynar. Vid et andlet hus, og et høylagt prestadømme og i andanen. At offra opp andlig slateroffer, gautætselig tja gode, vi Jesus Kristi. Hugsa der til at Losland, tar eldstu og pastoraner og en staurum parti av nutøyar møynihøydunon, djeva luika le og hva Guds år sier hvordan møynihøyden skal skipast. Det er ikke anskjøyda. Det passar ikke inn i nutøyna. Det er en annen tøy. Det her, ja, hvordan skal det forstandast? Det kan ikke merke det som det sier, det blir til. Du vil si, hetta merker det som det sier. Altså, så det så lengt utanfor meg, og jeg vil ikke flytta meg. Så at vi gjør bare Guds ord til åndsjes. Vi tar det bare akkurat som vi vilja.
Sars du til råttna ui oss her? Sars du Guds spott i oss her? Innan vi Titus 2 sust. Jeg tog seg. Titus. Det stender om hvordan koner, kristne koner skulle være, og det skulle være så løys, just så, for at Guds år ikke skal spottast. Hvis det ikke er så kan Guds år spottast. Titus 2 fra 4. Altså om det er eldre kvinner stender, at her med å lære henne unge kvinner at være edruligere, at elska ekta menn synar, at elska bøten syne, at være hausamar, kurskar, passarar vi hus, gauar, lydnar fyrir synen ekno ekta månen. At Guds år vil ikke Guds spotta. For Guds år ikke skal spottast av høymenon. Guds spottast, tog Guds år er godommeligt. Blasfemi til Guds spott. Tog skulle kristne koner være høyleier. Og pastor av tog å være høyleier, til å brøde av fra høymenon. Til at vi er under djevelier, fyttar og djevelier under tykkere menn og alt tøylugt. Det er for Guds år ikke skal godspottast. Helt ikke Guds år vil godspottat ta i kristne koner er verre enn kvinner i heimen og stinker sånne menn i ryggen og fære hoppande sted og få sånn annan. Tid er så godspotteliger. Altså, jeg kan ikke annet kalla det satanister. Tid er det Satan vid turbokraft og spotta Guds år. Tog spær ikke år tog seg omslukka koner som tekken. Og det er ikke bare anker her og anker der. Det er utrolig nekvar som er sånn her. Det tror ikke alvorlig til at opplærast. Efesus 2. Fra Nujjan. Nå, tessvegna er tid øymøyra fremmander og utlendingar, men samborgarar vi tom en høylavo og av hushalde Guds. Og vera bygder oppa grunnvødl apostlana. Vid lauset til Johanne og Paulus eller grunnvødl. Han er kanskje husasmyr nummer 8 tja gode. Og hvordan han bygde til hevet og nyskriva, tja Tituse og Timotiuse. Hvordan møgnjøten skal skipast? Hvor er kompetentur å være hyre, og hvor er kompetentur å være eldste, og degnor, og lærere. Lærere, ja, for Timotius 2:2. Det som jeg har lært til Timotius, det skal du lære ærer menn. Og så skulle du ta være lærere øysene. Du sa ångast i skriften at koner er lærere. Og Paulus sier, jeg løy ikke konu at tala. Ikke bare ikke lære, men ikke engang at tala. Og i kyrkjene. Det skam tja konu at tala i kyrkjene. Hetta er altså det som Guds år sier. Og hvet viser kyrkjesøvan? Jeg leser en bok som heter The Pilgrim Church, som lyser, og det er det 520 lenk. Jeg kom nok så lengt igjen.
Hon lyser kyrkjuratningarna uppsökna allar ölder. Valdensarnar og æra balkar og alt det forskjellige. Og du hører om pastorer, det er ikke ein kvinnelige pastorer fra Nytestamentlige tog inntil 4,5 år siden. Ikke ein tann øynaste øyn. Så at det som de får oss vi, jeg setter kvinnelige eldster, kvinnelige pastorer, kvinnelige prætikomenn, ditten datten. Det er et fenomen som hører til enda togene. Vi er i enda togene nå hvis du ikke var stautøy. Det er et nytt fenomen. Og jeg kallar det frafall. Det er simpelt enn frafall. Og hvis du ikke sørst det, og ikke vil feisa det, og ikke tåler å høre det, så er det bare kavråten og støyndeir. Og hvis du heldur blir ytler og verger det, så tog det. Og vera bygder oppa grunnvøll apostlana og profetana, sørst du? Apostlana og profetana vid lausverja 4 Peter 3:2 og et annet kvöld at òsni at det jeg vil minna dere nå det som profetane hava tala og skriva og det som vi apostlane hava av profetane og apostlane hessa bo solenar her i Guds ord Gamla testamentet og Nudja for at understryka til at apostlane hadde og hava så sanneliga mynduløyka under Kristi. Mer enn öll kyrkjan og alt Jesu likama gjør og det hever til samans. Til det som apostlane finko, det valde god at tar skulle skriva nyer. Og det hansara høylaja år. Tu vita vid hver Guds hovor og hver Jesu Kristi hovor det det som tar av å skriva. Paulus, Johannes, Jakob, Peter. Hva tar av å skriva? Og du hever det. Du kan lesa det. Hoksa der til at det som sier seg være møgn i høyde det. Og jeg kan ikke si anna, jo, det enda tøyer skøyklande, frafallande, kalda, Guds års vanvirrande møgn i høyden. Hon som stendur her og skal øyda seg for å boa Guds år, hon finner ikke det av å skipa seg etter Guds år, som det som hon skal læra og halda opp og sige etter sannløkans år, og hon fyllt ikke til slett ikke selv. Hon skipa seg ikke etter det en gang. Hon strukturerar seg ikke etter det en gang. Hon strukturerar seg etter heimen. Først skal så teka tekken for fullt. Kanskje onkur gjer, men det er ikke som hever ned. Det er ikke slett for fullt. Det er ikke Jekvann Zachariasen for fullt. Han ble spurt om kvinnelige eldster, kvinnelige pastorer, alt sort. Han sværer slett ikke vi Guds år en gang. Han kan hava en lorst. Han kan hava en lorst. Hvis du spyrst meg, så han og en helvete svigaprofeter, Jekvann Zachariasen. Tenk ut av livet. Jeg ikke imponeret av en fitten anlite. Og være bygder opp av grunnvød apostlene og profetene. Jesus Kristus sjálvur verandi høvus,
hotnsteineren. Og I kvarjon allur bygningurinn, høskjelja skipavur saman. Allur bygningurinn, høskjelja skipavur. Kvært at ting skipa, så det lagt ut etter en av som minstre, av som ordan. Jeg leser en bok i 4 år om valdensarnar, etter en som heter Wiley, en skotte som skriver om valdensarnar. En 200 så lenk, om alla pastorarna her, og tar eldstu her, tar alt menn. Alt. Ja, tar stendur om tar koner og tar bøten, og tar flott og blir forfilter, og flott, ja, koner var her, men hva gjør du koner? Det var mammer, der helt i hus, der passet opp. Hver var pastorer, hver var lærere, hver var eldstar. Det var, du leser fullt av navn til alt menn, fra øynene enn de annan. Altså, hva løser det bare hvordan samfunnet er ta? I røver ikke. Hva har det fra? Fra Bibelen. Hva har tid tikkere fra? Fra GLS. Fra satans av GLS. Og falsklæreren når i Nesvik, falsklæreren til stevner og lever og ditten og datten kom utenlandet fra og lærer til allan satans lorst. Det er ikke bruk for i nøkron øren enn at lesa Guds ord og praktisera det. Og apropos å snakke om at her, at vi er en bygning, vi er et hus, så leser det først at Jesus snakkar om at en viser med over bygde sitt hus, apropos hus, og en kyrkjebygninger, det er ikke det fysiske huset, men det er falskene som her, som en andlig bygninger, og også Jesu likam og i større forstand også en bygninger. Hvordan stendet det? Han viser bygde sitt hus av kletten. Og hva er det? Hva er kletter under? Han hørte og gjør det. Han akta I Guds år og gjør det etter Guds år. Tog var det et fast hus som han bygde. Og en annan akta ikke. Det er lykka som en maver som bygde sitt hus av sanden, så kom stormar, og det skrampla I alt samalt. Tid som nu flytta det kom borstur fra at bygja etter så som Guds forskrifter Tykker møyni høyder, tar bygningar tid bygja I andan, koma at skrampla. Kanskje koma det skrujande så akkurat klara innom himmelsens porster, vi får sådja. Men vi som farne ut, og har stående en husmøyndighet som heter FKJ Huskirkjan. Det kunne tryggva tog at vi bygja etter så som skriva stendur. Vi nemlig bibliotryggvande. Vi bibliotryggvande. Vi bygger ikke av Luthersa bøker, eller Calvin, eller vi fylger ikke noen heimskirkjuræie. Vi fylger ikke noen trend her. Vi fullkomlige enkreier. Flyt okkur ikke av feta noen. Vi møtast øyne fra månen. Og vi bytja, skal jeg der sia, øyne og aløyne og Guds ord. Det halvgaur kletter.
Jeg kom i tankar om et år, jeg får lukka finna det, så får jeg lesa det på, ja. Hetta var nekka annet enn det som låter etter, men sama gjer. Jeg kjenner jo om jeg skal lesa det lukkavel. Jeremia 23. Fra 15. Tess vegna svasir Harry herligana vi vujande profetunum, så jeg vil føa tar vi melurst, tar vi falske profetunum, Jekvan Zakariasen og kompanoi. Så jeg vil føa tar vi melurst, og få at tar drekka vattni av gadle, Tog jeg fra profetunum av Jerusalem halvt spotteliseme gingen ut i alt landet. Fra profetunum halvt spotteliseme gingen ut. Tar jeg lært følge at spotta det som høylagt Vanvira det. Ikke akta Guds ord. Fra sjálvum profetunum halvt spotteliseme gingen ut og i alt landet. Svasir Herre herligana, loje ikkje av årene tja profetunum, som profetera inn etikon. Lusti ikkje et Jekvan Zakariasen. Tar gjerra tikkum fafongdar, tar tala oina sjøvn av sunn egna hjarta, tar tala oin båskap ur sunn egno, fra sunn egna fyrir gottfinnelse. Og ikkje ut ur munni Herrans, ikkje etter så som skriva stendur. Det den klassiska definitionen av en svika profeter. Jekvan Zakariasen var spurtur kvinneljar, eldstar, pastorar, talarar, alt det der. Han skøyter av Guds ord. Og sverar ikkje rett ved Guds ord. Han sverar det som han heldur. Ta her han ikkje sverar for Herran. Og han ikkje under Herran. Han sviga profeter. Ty hver hever steg i rai Herrans og hever varnast og horst hans ord. Hans ord. Hver hever mest ser ord hans og horst det. Jeg tyr til sånne profetaner. Så i ein meldervindur Herrans gingen ut i øye, enn ta ein herveligur meldervindur. Han skal falla herveliane oppa høvur hinna vonto. Hver tar vonto? Svika profetaner. Vers 21. Jeg har ikke sendt hesar profetar, til rundetar. Jeg har ikke tala til tøyra, til profetera av tøyra. Hva er det som profetera? Sutt egna. Ikke det som Herren har givet. Men tar du steg i rajemunnen og har du valgt munnen falsk at høyra årene som ta har du tar haft vent tøymen fra tøyra ytla veie og fra tøy ytla av tøyra gjerun. Vers 25. Jeg har vi hørt hva profetane søtto, som profetera ligner i navnet munnen. Profetera ligner i navnet munnen. Ta Jekvan Zakariasen vil spurtur, og han sverar såløys at det ikke vi Kina gjør, at det bare etter hvor du er best. Han etla hånd til lukka mykje. Så sverar han ikke etter munn i Herrans. Han sverar etter tøyarandanen. Og til tann anden han som fyller hans segl og som han sigler vi til tøyaranden. Vers 32. Edla boja.
25. Jeg har vi hørt hva profetene, jeg tror det er, Sattu, som profetera likner i navnet munnen, sigande, me hever drømt. Hvordan langt skal dette være i hjertan av profeten som profetera likner? Jeg tar profeter av svitje egna hjärsta sunds. Tui det her profeter rønten i Nya Testamentet. Og hatt en grundregel som var lagt fra skapanar måtene, at mennene setter til å styra og råa og stjøtna. Og menn som ikke akta til å bo herrans, men djeva seg under konenar, tar gjerra den klassiska feilen, just samma feil som Adam gjørte. Ta heva der langt kopp og ødlen og, ta andalir perverstar, til Jekvan Zakariasen, han en andalir perverstur, nummer 8. Alt det blinda, folk støynbyta, folk ringer til hansar, spyrir han om møyning. Som om de kunne få noe fra honom. Gjev meg kraft. Profetera tar profeter av svitje egna hjertasunds, vers 22, som hoksa at valda munne falski at gløyma mot navn. Vi dreimundsund, tar hoksa at valda munne falski at gløyma mot navn. At gløyma herrans sonno bo og veier og forskrifter og så videre. Vi dreimundsund. Sunnen egna. Og Herren sier at det fra der egna hjärsta. Herren hever ikke givet dem da. Som tar sia fra hver mever for nasta sunnen, og så tar av fedrar heva glömt mot navn for Baal. Vers 22. Ikke mot år som en eldur, sier Herren, og som en hemare, som bryter klettarna i stykker. Vi får halda av fram at øttast Guds år. Vi nemlig under honom. Kono eller oi. Whatever. Finnast koner ikke som heva samma hus som hetta, som vilja akta Guds år, så som det talar, ja, så finns det ikke kona, til moin i alle føren. Og det må bare være så, være her vi. Vers 32. Så i møte tøymon som profeterer falskar dreimar, sier Herren, og sier fra tøymon, og valda munum falskja for skoivun vi lignun sunnun, og vi lattisli løyga sunnun. Lattisli løyga. De som lattisli, de skulle nok alltid smulast. Bare hava alt latt, du veist. Ongen olvar. Tau sendi jeg tar ikkje, etla skipa i tøymon. Tu skulle tar ikkje gagna hesum falskje iver høvur, sier Herren. GLS skal ikkje gagna hesum falskje iver høvur, det ikkje etter Guds åre. Jekvan Zakariasen skal ikkje gagna hesum falskje iver høvur. Han kan bytja seg en surdøgja møgn i høyt, etter sin egnu tankun og teologi og dreimun, utan å fylgja Guds åre og Guds forskriften. Han blæser ballauner. Han blæser svapekuler.
Nu fann jeg det som løyder etter Johanne. Jesaja 30. Jesaja 30. Her forskjellige gode ting i kapitlen, lett dere bare teka det i 8-4 og annet etter. Jesaja 30 fra vers 8. Voi til hinna opprøstrar som og badna, sier Herren, som ledger rå, og i Willow Creek, men ikke av mer. Ikke sambart Guds skriva i året, okkur nytt, okkur globalistiskt, okkur helt helt, vi heimen, men vi vilja avvirka kyrkjena utom allan heim, og få han at gjøre okkur nytt, få nytt, det skal nok øytast for å være alt mulig godt. Men det tar løyda rå i Egyptalandet. Ikke tja herran. Du det ikke av herran. GLS ikke av herran. Som ledger rå, men ikke av mer. Og som dekka vi under dekking, men ikke av anda munnen. Og en dekking til her iver høtten. Du først en dekking, du kommer under nekka, men det som kommer av det, ikke av herran. Ikke av anda munnen. Etter mig å ledja synd, at rett synd. Som genga fyrir affæra nyer i Egyptaland, og har ikke spurst tja munne munnen. Det har ikke løyda seg rå, ikke spurst herrans munn. Hva herrans munner? Det Guds skriva i år. Tar implementera versliga metoder som rigga i koncernen og i versliga programmen. Hva Guds modell til å vinne heimen for Kristus? Evangelisering. At boa evangeliet. Ikke verslig høyt underhalt og anna bras. Fyrir jeg styrkja seg sjálvar og styrkja fara oss, og fyrir jeg trøsta av skugga Egyptalands. Tar trøsta av skugga Egyptalands. Tu skal styrkja fara oss vera skamtikkara, og aliti av skugga Egyptalands, ørskimlan tikkara, til vera ui ørvide. Ta I fram lujer, og til koma skammast, ta I luften for ur, og hva vera det her? Anki. Ankin sånn oppbygging. Sånn oppbygging fast vi søkje herran i anda og sannløyga og grunn til hans herre åre og gerarar årsins verilig få nei fyrir falskje og at bia og færa vittna og anna. Det praktiskt og det stæbunde og til lokal og møgnehøydene. Vers 6. Tog at Egyptaner skulle hjelpa til å få anøydis, tikkara verslige programmer, Condoleezza Rice og Bill Clinton og Anna Tvatl, skulle hjelpa til å få anøydis, og til ikke endamal. Tog hev røpt vi vujjandi hesun, torra styrke at sita stiller. Det gjør vi nemlig og i føresk og King James husmøgnetene, vi sita stiller.
til okkara styrke. Fær ikkje av fetan til neka som helst. Vi sita pinnastidler og lust etter Herrens åre og løyda ikke råd neka som helst fra Egyptalandet. Egyptalandet er heimeren. Heimeren. Vers 9. Hetta er eit opprøstrar samt folk, likvande bøten som oi vilja høyra lov Herrans. Hetta er eit opprøstrar samt folk, ta vil ikkje høyra lov Herrans. Som sier til sudjarana, sudji ikkje, og til profetana, profetere ikkje et okkon røtting. Ikke profetere et okkon røtting. Ikke profetere, de får ilt av det, de tål ikke sannløygan, de tål ikke de røtte tingene. Tale inn et okkon mjuk ting. Profetere falskløykar. Prætika heldur mjuk ting. Ikke rødt ting. Lett ikke være for nekve Guds år. Ikke at det her, nei, okkur søtt, okkur mjukt. At det tøyer anden i det. At det kjeltan. At det er møgnøten til Jekvan Zakariasen. Og Philadelphia og alt annet. Happity, klappity, bras. City det sitter sirkus i havnøysene. Ja. Vers 15. Tu jeg sva sier Herren god, hin høyla i Israels, og i atterkomming og kvilu skulle tid være frelster. Og i atterkomming, jeg kommer atter, og kvila tja Herren, skulle tid være frelster. Og i kvirru og i alite skal være styrkjetikkara, og til vil du ikke. Så bytter enda til menneska. Nei, det skal være akkurat dramatisk, akkurat spennende, akkurat spesielt, akkurat flakrande, akkurat fremmint, akkurat nytt. Akkurat nytt. Det vil jeg fære fra rastavnu til rastavnu, fra konsert til konsert, og det vil jeg helst færast gjørena, utom alla gjørena til at få akkurat spesielt, som om Herren ikke er her. Herren er ikke mer, i færre omkastan. Jeg har funnet det tog at jeg skal bare for å tulle opp og bia og søke Herren prysa. Og så møter han meg. Og i stovene som han selv. Gjer du det sammen. Come on, tett sammen. Vakna. Få fingeren ut nøsene. Amen. Ja. Nu har vi sovet på det. Og allt er så snart tar man gjort et innslag kvalitet 4, tar man vakna morgen etter, så hva sier jeg? Ups, jeg kallar i Jekvan Zakariasen for en helvedes svika profet. Så har vi rattlise her, og jeg har bygge, og jeg har hukse om det. Skal jeg spære til som ikke tåler høyre til? Eller skal jeg elske alle kristenhøytene for en så mye negv at det sier dem sannløygan? Og du vorst hva det mener vi, ta jeg kattelig han, eller ta legg menneskelig, jeg kattelig han ikke en helvedes svika profet. Jeg forteller til kun at han er til måneder av tog. Jeg forteller til at han er
ein helvetes svika profeter. Og tar jeg sier helvetes, så det til at helvete hever inspirerer han, og øyer han, og sender han. Ja. Det det negver av tøymon samter her som han fører ut fra. Ebenezer i havn. At hatt det tar røyna surdodj, to skal surdodjer. Tar det blanda, tar det falskt, tar blæses det opp, det blir grulig størst, men tar ingen sannur substanser utui. Det det som jeg sier der. Og så senda konefolka pastorer. Jeg må spyrja omkran. Spyrja Guds ord til å finne der ikke på. Sars du? Der spyrja ikke Guds ord. Men la meg spyrja tvær veldomtar og staurar menn i fyrjon. Og en prest og en frikyrkjepastor. Jegan Zachariasen og Berger Debes. Ta jeg så får jeg svær fra Taimon, så har vi spurt med fire, og så jeg veldekka. Bare sier, nei, hadde jeg ikke så slanker. Nå. Hvis noen kan spørre, ikke spurt Guds ord, men spurt hold og spurt kjøtt. Og jeg sier, bannar virt han som gir kjøtt og hold til armsøyn, og hvors hjärsta vøyge fra herren. Til bytja ikke Guds hus, så som Guds ord sjalt sier at det skal bytjast. Og tar man så fratter at hatta og svære fra Jegan Zachariasen, jeg visste det. Jeg vet at han en helvete sveika profetor. Og jeg elsker det nok til å si det kunne. Jeg kaller han ikke til at borskur og heter han. Det det øyneste til forstanda. Det skuit bort i høtten. Nå, jeg har fortalt der hva han Vart du da? Ein mævur som blev spurtur og finner fram til teksten og i Guds året han ratta definerande teksten om han teksten populærer etla oi i samtøyene og te hans svær Guds år sier hetta Guds svær. Det ein sannur Guds profeter. Ein mævur som gjer løyti ut hui og gjevur a svær ut ur sin egna hjärsta skuiti og hver falskja han av, hvordan fitter han hvordan vel han dor, hvordan vel han domtor, bla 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 bla. Skuiti og hver han Han ikke ein Guds profeter, og han ikke til, så han ein helvete sveikar profeter, og det har vi ikke bannast. Jeg har sagt hva han Takk der auto i tøyn trumpor.